Hei, hei dere! Hei, hei! Hallo dere, og velkommen tilbake til kanalen min og en ny video. I dag så prøver jeg meg på min første Snapchat Q&A. Jeg har fått 15 spørsmål på 2 dager. Eller altså, jeg vet hvor mange jeg har fått. 15-20 kanskje, jeg vet ikke. Men uansett så skal jeg svare på de. Og så er det bare å adde YouTube-snappen min. Snap-koden er her, navnet er her. Add. Yeah. For da kan du stille meg spørsmål, så kan jeg lage en ny Snapchat Q&A. Hvor det faktisk er en del spørsmål da, men ja, vi bare svarer på det som er å svare på, og så får denne videoen her heller bare bli kort, men ja, kjør da! Ok, det her vet jeg ikke hvem jeg er fra, for det var helt svart bilde, men ja, beste minne fra barneskolen, beste minne fra barneskolen. Ok, da fikk jeg en snap til, da er det et spørsmål til her da, dere, ja, fikk en snap. Beste minne fra barneskolen er, hva kan det være? Altså, jeg digget egentlig barneskolen, ja, så jeg gjorde det. Det var sånn, skulle vi ha gloseprøve? Altså, jeg kunne ikke ha en feil på den gloseprøven. Da var det i krise. Jeg var veldig sånn, veldig, veldig pliktoppfyllende, som det heter. Jeg har et minne som er litt sånn moro da. Jeg var nestleder i elevrådet i 6. klasse eller noe. Og så skulle jeg og liksom han som var lederen av elevrådet, skulle lage en sånn tale. Altså, jeg tror vi misforstod hvordan vi skulle gjøre det, fordi at vi var ute i dritmange timer og satt oss og skrev og skrev og skrev om, jeg vet ikke hva det var om en gang, ja, var det bombinga på Valle eller et eller annet sånn, jeg tror det var det, eller så var det en annen gang, jeg vet ikke, men liksom så satt vi og liksom var klare for å liksom sitte med sånn 200 folk i salen og som liksom skulle liksom applaudere oss på slutten, og vi hadde jo laget sånn der, en sånn slagord på en måte. Så klein. Og så kommer vi den dagen vi skal ha det her talen da, og så sitter vi på mat- og helserommet, og sitter med rektor og liksom FAU-styret. Ja. Og så, vi hadde sånn kort og liksom sånn ordentlig papir og hele pakka, vet du. Det var litt sånn kleint da. Men en litt sånn beste minne fra barneskolen er kanskje fra at vi hadde sånn stjerner i sikte som er sånn, sånn talentprogram, sånn norske talenter liksom, det er jo ikke akkurat jeg siden jeg tross alt på en skole, men liksom vi satt i storstua liksom, hvor det var sånn scene foran, og så var det en gang i året, så var det sånn konkurranse da, man kunne vinne liksom stjerner i sikte, det var prima, og en gang, nei to, jeg tror det var 2 ganger jeg vant, fordi jeg sang og spilte piano. Så det var jo et ganske bra minne da, når jeg vant. Skal vi se neste spørsmål. Hva er det beste med Brighton? For de som ikke vet det, det er sikkert egentlig ingen som vet det, men jeg var på språkreise i Brighton med EF i sommer. I had a great time. Yes, very much. Yes, cool. Hva har du spurt om da? Beste minne, var det det var? Ja, det beste med Brighton. Det beste med Brighton var folkene man ble kjent med, og det å måtte klare seg selv på en måte, eller man måtte jo ikke det, men sånn, man hadde liksom ikke noen mamma og pappa liksom, du måtte liksom gjøre ting litt selv, selv om man hadde ledere og liksom folk man kunne spørre og sånn, så var det litt sånn på egen hånd, så ja, venner og så liksom, jeg synes det er veldig vanskelig å velge liksom, for den turen var dritbra, jeg anbefaler alle å dra på språkreise, hvis dere har muligheten til det, for det var prima greier, det var det. Neste spørsmål er favorittmat, det er, altså, det er så mainstream hver gang jeg svarer på det her, for det er sånn sushi, pizza og taco. Yes. Men det er det som er favorittmaten, det er det som er favorittrettene mine liksom, så ja, det er bare sånn det er rett og slett. Pizza, taco og sushi. Ja. Hvorfor valgte du å starte med YouTube? Det skal jeg fortelle deg, det er fordi... Ok, grunnen til at jeg startet med YouTube er fordi at jeg har noen venner som er YouTubere, og derfor følte jeg at det så så morsomt ut, og liksom... kunne snakke med folk liksom, og kunne liksom lage videoer og liksom, ja. Så derfor valgte jeg å starte med YouTube rett og slett. Fordi det bare så gøy ut, og så kjenner jeg noen som er det liksom, så det var liksom enda mer gøy. Og så er det jo fordi at jeg er på YouTube 24/7, jeg ser jo YouTube-videoer, ja, 24/7. Hvis du skulle valgt mellom Pepsi og potetgull, hva ville du valgt? Pepsi? Ja, altså Pepsi Max da, Pepsi Max og potetgull. Potetgull, fordi jeg kan jo... Altså, jeg er jo mega glad i Pepsi Max, jeg er jo det, spons meg. Men altså, jeg kan jo drikke annen brus da, altså det går jo fint, jeg er jo, altså jeg tar jo det jeg får, det er bare at jeg er mega glad i Pepsi Max, for jeg får god selvtillit av det, for jeg føler at det ikke er så usunt som alle de andre brusene, selv om det helt sikkert er det, ja. Men ja, så da ville jeg valgt potetgull, rett og slett, yes. Hva fikk du til å starte med YouTube? Svarte ikke jeg på det nå nettopp, eller gjorde jeg ikke det? Jo, det gjorde jeg, det svarte jeg på.
Det er irriterende når du har sånn 15-20 spørsmål, og så er det to spørsmål som kommer som samme spørsmål. Ja, men ok. Fingre som øyne, eller ører som øyne? Altså, vet ikke. Jeg ville jo ta fingre, kanskje. Fordi... For et rart spørsmål. Fingre, liksom, for da kommer liksom, hvis det går utover da, hvis fingeren går ut, så har man liksom 360 graders syn, tenker jeg da. Sånn, litt sånn tenker jeg, ja. Så, ja, da vil jeg ta et fingre som øyne. Hvilken rase er hunden din? Hunden min er Cocker Spaniel. Engelsk eller amerikansk, det vet jeg egentlig ikke. Jeg tror han er engelsk. Jeg tror han er engelsk, jeg vet ikke. Men ja, engelsk Cocker Spaniel. Det var jo, skal vi se, ja. Og så går vi over på Snapchaten her, hvor jeg har fått tre spørsmål nå de siste 8 minuttene. Og til å starte med YouTube, ja, det har jeg tatt. PS, du er kjempeflink. Tusen hjertelig takk. Starte med YouTube, det har jeg allerede svart på. Så, ja, da har vi den. Er du heterofil, bifil eller homo? Jeg er heterofil. Så har vi siste her nå. Skal du på språkreise neste sommer? Jeg er litt usikker, for hvis jeg skal på noen sånn språkreise-ish neste sommer, så har jeg lyst til å dra på noen språkkurs. For jeg er 16 neste år, og da tror jeg man kan dra på noen språkkurs, som liksom ikke er sånn veldig sånn fullpakket opplegg. Hvor man liksom har litt fri, og liksom, man går på skole liksom, så kan man gjøre hva man vil, på en måte, bortsett fra det. Men da må jeg få med en venn da, for altså, det er kanskje litt vanskeligere å bli kjent med folk da, hvis man drar på språkkurs, og liksom, man får liksom ikke et sånn samhold, og man får liksom ikke en kursleder, og man får ikke en, og man får liksom ikke en, en gruppe da, man skal være med, så, eller altså bortsett fra klassen da. Så kanskje jeg skal dra på språkkurs, men jeg tror ikke jeg skal på språkreise, egentlig. Selv om det var dritgøy. Ja. Og så, hva synes du om språkreise til Brighton? Det har jeg vel svart på. Og hva eller hvem savner du? Jeg savner alle jeg ble kjent med. Og jeg savner kurslederen min, Astrid. Og Caroline. Det var det den het, Caroline og Astrid. Astrid Kia fra Ramak, og Caroline fra Stavanger, eller noe. Jeg vet ikke, jeg husker ikke hvor hun var fra. Jeg tror det var Stavanger, ja. Uansett, så savner jeg liksom. Jeg savner egentlig alt det, litt og slett. Savner skolen, savner rommet mitt, savner bussbilletten min. Ja, jeg gjør det. Så ja, neste spørsmål er, har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Jeg er single as a Pringle, som jeg har sagt før, ja. Hva hadde du synes om de som ser på YouTube-kanalen din hadde kommet på døra? Om de som ser på YouTube-kanalen min hadde kommet på døra, så hadde jeg applaudert dem. Fordi her går det ikke an å komme inn, egentlig. For jeg bor i leilighet, og det er så bare koder, liksom, overalt for å komme seg inn her. Det er liksom sånn, men ja, det er vanskelig. Men hvis du klarer det, I'm gonna personally give you a clap. Nei, men altså, for det første så tror jeg ikke det skjer i nærmeste fremtid. Fordi, altså, jeg er jo ikke akkurat kjendis enda, han er jo ikke det. Men, nei, altså, hvis det hadde vært skjedd, liksom, så hadde jeg jo, jeg vet ikke hva det hadde gjort, jeg hadde blitt litt sånn creeped out, bare sånn, what are you doing outside my door? Get the fuck away or I will come with my scary dog and he will bite you. Ja, da er jeg egentlig ferdig med denne videoen her. Jeg tror egentlig at den ble ganske lang. Jeg tror det gikk fint, ja. Så ja. Hvis dere vil at jeg skal ha en ny Snapchat Q&A, så må dere like videoen, sånn at jeg liksom vet det. Og så må dere adde YouTube-snappen min. Den her, navn her. Altså, det blir jo spamming. Men altså, jeg føler ikke at jeg spammer så veldig mye siste, men sånn, det blir sånn hva jeg gjør, liksom, da. Så det er bare å adde den. Så har jeg åpen snap og åpen my story på denne YouTube-snappen, da. Så det er bare å, yeah, kan vi prate litt, da, vet du? Ja, men tusen takk for å stå på denne videoen her, så snakkes vi i neste video. Abonner. Jeg synes det er så rart, for at når jeg legger ut videoer, så mister jeg først 2 abonnenter, så går jeg opp 2 abonnenter. What the fuck? Du, hvis du ikke har abonnert, jeg mener det. Helt gratis, helt, det er bare å abonnere, rett og slett, så, ja. Nei, men da snakkes vi. Toppers. Ha det!